Her på Kjeøya utenfor Svolvær skal gjengen slå leir for kvelden, før etappen fortsetter I morgen. Her da, se bak den der. Men her kan du... Ja, hva sier du, Jon? Hvor vil du ha det spektakulære? Der legger vi le for vinden. Nei, vi har ikke egentlig noen organisering, sånn jeg ser det. Det er litt... Hva det, Lera? Jeg ler av deg. Hvorfor det? Ja, nå har du lavt blodsukker igjen, og da skal du... Hva det nå? Det var ingenting. Jeg bare lo av... Nei, vi har egentlig ikke noen organisering. Du vet jo hvordan det blir. Det blir lag Lindesnes og lag Nordkapp. Ja, men du ser jo det her nå. Vi organiserer oss. Du bare gikk bort dit. Ja, begynte å ta opp, og så bare gikk de forbi meg. Ja, men jeg sier ikke at det noe gærent I det. Jeg sier bare at det jo sånn det blir. Ja, lagindelingen da. Jeg trodde du mente liksom hvordan, hvem det som på en måte bestemmer hva og sånt. Det jo ingen som bestemmer noe. Men det bare, vi faller jo inn I de gamle mønsterne. Ja. Skal du ikke det går? Jo, det går. Det drar. Men... Du ser, den har kommet ut her. Ja. Blodsukker begynner å bli farlig lat nå. Men... Der. Nei, nei. Så det ikke en kødde engang. Når begynte du å glede deg til mat? Det ganske lenge siden. Jeg satt og ventet på siste etappe. Begynte jeg å glede meg på. Stor gutt, vet du. Hva gjør du nå? Jeg lager fløyte. Åja. Kan du spille på fløyte? Jeg vet ikke. Kanskje Atle kan? Ja, det det. Men jeg husker sånn cirka hvordan man lagde det. Nå du ga hull I den. Ja. Det Jons Selje-fløyteskole? Ja, jeg tenkte kanskje du kan lage spillefløyte. Man lærer jo mye av Jon. Han gjør det. Da får du I prinsippet bare en lyd, nei, en tone. Nei, men du kan hule den ut og... Ja. Eriks kjøkken. Mm. Hva du lager I dag? Det Bidos reinstyrsuppe til forrett. Og så det kremet pasta med svin til hovedrett. Okay. Og det her bør bli ferdig litt brennfikt. Jeg ser det. Det som gøy. Det at du så dritsulten, og så må du sitte og vente på at den blir ferdig. Du sitter med gaffel I hånda, og maten står foran deg, men du kan ikke spise, for det tar 8 minutter. Ja, det skjønner jeg. Det gøy for... Det humor, det. For noen. Skal du ha to mat? Nei. Full av full av kompiser. To mat? Nei, det så tynt. Det så tynt. Skal du ha to mat? Nei, jeg skal ha agurk. Man får ikke mer moro enn det man legger seg. Nei, men det jo tynt. Ja, det tynt, men det holder. Det blir vannet deg. Hvor mye da? Hele? Skal du også ha vann til middag? Til maten? Ja. Nå det kanskje koselig at jeg spiller litt fløyte mens vi venter på at mannen skal bli ferdig. Har du spikket? Har du laget? Få høre da. Legger på lyd senere. Her må dere bare legge på lyd senere. Nå orientalsk, kanskje? Var det orientalsk, eller indisk? Orientalsk, ja. Åja, vent da. Hva var det noe sjukt du låt? Nå ble det rivet den. Helt sjukt at du er sjukt. Kom igjen, det ulven, altså. Ja, ikke det ulven. Nei, det oppvarming, da, der. Oppvarming? Ja. Sånn det. Det må... Ja, riktig. Sånn, ja. Hva ser du nå? Nå begynner det, nå. Har vi en kjøpt av kjøpt? Nei. Har du en kjøpt av kjøpt? God.